Det var stort barneselskap inne hos grossereren. Rike folks barn var der, fornemme folks barn. Grossereren hadde penger nemlig. Og var en mann med utdannelse, bevares i sin ungdom, hadde han tatt studentereksamen. Han var blitt holdt frem til det av en prektig far. En far som fra første bare hadde vært kveghandler, riktig nok, men ærlig og driftig og flink, så den kveghandel var det blitt mange penger av. Og det var penger som grossereren efter hvert fikk til å vokse. Han var forresten både klok og hadde et godt hjerte også, denne mannen. Men det snakket man kanskje mindre om, men om alle pengene han hadde. Det kom mange fine folk i det huset, både av fødsel og ånd. Enkelte virkelig fornemme både av fødsel og ånd, andre verken av fødsel eller ånd. Men nå var det altså barneselskap, og barn snakker jo så rett ut av posen. Det var en yndig liten pike som førte ordet. Hun var så søt, men hun var litt stor på det dessverre. Tjenere hjemme hadde skylden for det. De hadde skjemt henne aldeles bort. Hennes foreldre var jo alt for kloke til å gjøre noe sånt. Hennes far var kammerjunker. Og det visste den lille piken at det var jo noe av det fornemmeste man kunne være der i landet. «Jeg er et kammerbarn», sa hun. Hun kunne jo like så godt ha vært et kjellerbarn, for sånt bestemmer vi jo ikke selv her på jorden. Men så fortalte hun de andre barna at hun var født, sa hun. Hun var født. Alldeles som hun skulle være alene om det også. Og er man ikke født, sa hun, så kan man aldri bli noen ting her i verden. Jeg vet det, sa hun. Det hjelper ikke at man arbeider eller er aldri så flittig. Er man ikke født, så kan man ikke bli noen ting. Og, sa hun, de hvis navn ender på sen, ja, dem kan det jo aldri bli noe av. Man skal sette armen i siden og holde dem godt unna seg, sånne senner, sa hun. Og så satt hun armen i siden med albuen ut for å vise hvordan man skulle beskytte seg her på jorden. Og de små armene var jo så nydelige, hun var riktig søt å se på. Men grossererens lille datter, hun som holdt selskapet, hun ble meget sint. Hennes far het Madsen, og det navnet visste hun, det endte jo på sen. Og så sa hun så kjekt hun kunne, men min far, han kan kjøpe sukkergodter for 100 riksdaler, og så kan vi bare kaste det og kjøpe nytt. Kan din far det da? Ja, men min far, sa den lille datteren til en redaktør, min far, han kan sette både din far og din og din far og alle farer i hele verden kan min far sette inn i avisen. Ja, alle mennesker er redd for min far, sier mor, for det er han som regjerer i avisen. Og så gjorde hun et lite kast med hodet, alldeles som hun skulle være en født prinsesse, som jo skal kaste litt med hodet av og til, synes vi andre. Men utenfor den litt åpne døren mot kjøkkenet sto en fattig liten gutt og kikket inn gjennom dørgløttet. Han hadde hjulpet kokkepiken der ute, og nå fikk han lov til å stå bak døren og se inn på de rike, fine barna som hadde det så morsomt. Og så hørte han hva de sa. Og det var jo til å miste mot av. Ikke en skilling hadde hans foreldre å legge på noen kistebunn. Aldri hadde de hatt råd til å holde noen avis i det lille hjemmet. Men det verste han hørte var allikevel dette om navnet. For han visste jo at hans fars navn, og altså også hans eget, det endte så ubehjelpelig på sen. Han skulle aldri kunne bli noen ting her på jorden. Det hørte han at de kloke, rike barna sa. Det skulle ikke hjelpe om han arbeidet eller var flittig. Han kunne ikke bli noen ting. Det var jo trist å høre det. Og allikevel, han var da også født, synes han. Noe annet kunne da ikke være mulig. Se, det var nå den aftenen. Men så gikk så mange år at disse barna var blitt voksne. Da lå det inne i hovedstaden et stort, praktfullt hus. Og det var fylt av herlige ting som menneskene kom fra hele verden for å beundre. Hvilket av de barna vi hørte om kunne kalle det huset for sitt? Å, det er lett å gjette. Kanskje ikke så selvfølgelig, men
Det var den fattige lille guttens hus. Det var blitt noe av ham, enda navnet hans endte på Sen. Men han het Thorvaldsen, Bertil Thorvaldsen, og han var blitt billedhugger og var Danmarks stolthet. Og de andre barna, fødselens og pengenes og åndshovmodets barn, ja, den ene hadde ikke noe la den annen høre. De ble både bra og dyktige de også, for det var god to i dem og på bunnen. Og det de hadde tenkt og sagt den gang de var små, se, det hadde jo bare vært barnesnakk, ikke sant?